Hallo du, mitt navn Barfar, og velkommen til en ny video. I dag skal det være en liten kort video der jeg skal gi shouta til en person jeg synes er ganske kul. Han har en awesome dialekt, og lager masse forskjellig. Han har lagt ut en skatevideo med en kompis, han har, ja, han gjør mye da. Og han har en utrolig kul kanal, som jeg liker, og han prøver nå å komme seg til 850 abonnenter. Og han er veldig nærmere, han er på 830 cirka. Og det er utrolig kult, og jeg håper da at dere skal sjekke ut Magnus Storm. Han lager mye kult, som sagt, og han har utrolig bra kanal, som jeg synes dere skal sjekke ut, og... Det har vært jævlig gøy da, hvis dere har sjekket ut, og ja. Fordi han er utrolig flink, og jeg digger dialekten hans egentlig. Så jeg håper dere da sjekker ut han, og ja. Så koser dere med hans kanal. Han fortjener 850. I hvert fall, han fortjener mange flere. Ja, han er kjempeflink, han redigerer bra, lager bra videoer, kule thumbnails, og han har det bare heftig bra. Så ja. Jeg anbefaler å sjekke ut han, og kose dere med han. Ikke sant? Ikke sant, men? Ikke sant, men? Så håper jeg dere da drar og sjekker han ut. Så snakker jeg til de. Håper dere liker videoen. Ligger link til hans kanal i description. Trykk på den, sjekk den ut, og subscribe. Og like en video fra han da, eller flere. Like en video på kanalen hans, eller flere. Det hadde vært kult. Så snakker jeg til de da, vet du. Legg en like på denne videoen. Subscribe meg, og... Magnus Storm, og kommenter hvis du har noe du vil si, så snakkes vi i en ny video.